Nå som vi har sett på det, på hvordan vi finner et element, og hvordan vi navigerer rundt med parent-child, så skal vi se også på hvordan vi kan endre attributter inne på en eller annen HTML-element. Så jeg starter med å lage noen variabler igjen. Og denne gangen så tror jeg skal ta oss og jobbe litt med det bildet. Så da må jeg finne at den har en ID bilde 1. Med stor B, faktisk. Bilde 1. Så nå lager jeg en variabel K til bilde 1. Egentlig så kan jeg kanskje kalle den bare bilde for å gjøre det lettere for meg selv. Så at jeg vet at det er et bilde jeg skal jobbe med. Så nå har jeg en variabel bilde. Og jeg synes det bildet var litt lite. Jeg vil gjøre det større. Nå ser du ofte på nettsider du kan trykke pluss og minus for å gjøre bildet større og mindre og sånt. Nå skal jeg prøve å gjøre det samme her i kode. Så jeg skriver bilde dot set attribute. Altså jeg skal endre en attributt. Og så er det jo mange attributter, men den jeg skal endre nå er høyden. Height, komma, og hva skal jeg endre den til? Og den er 150 nå, ser jeg. Så jeg tenker jeg skal endre den til 350, såpass at jeg ser det. Og jeg ser at det her virker på det med og uten gåsøgne på den attributten. Mens height må være riktig. Så når jeg endrer den nå, så ser jeg at bildet ble kanskje litt stort. Så jeg går inn og så gjør jeg samme koden, og så ser jeg at 250 passer bedre. Så lett er det å endre en attributt, sånn som for eksempel høyden på et bilde. Men jeg kan også gå inn og så endre andre ting. Altså jeg kan endre andre attributter på disse tingene her. Så jeg kan ta bildet. Sett attributt. Og så kan jeg finne for eksempel at jeg vil ha en alternativ tekst. Den heter alt. Og alternativ tekst er den teksten som kommer når du bildet for eksempel ikke virker. Og jeg ser her at her har jeg ikke noen alternativ tekst. Men når jeg legger den til, så kommer den inn som en attributt her. Det må jo være en gyldig attributt. Så det kan være for eksempel at du skal endre, legge den til en annen klasse, og så videre. Så det var endring av attributtet. Det neste vi skal se på her nå, det er rett og slett hvordan vi kan opprette og slette elementer inne i et allerede eksisterende dokument. Så det første jeg skal gjøre nå, det er det at jeg skal opprette et nytt element. Så her som jeg nå har første og andre paragraf, så skal jeg ha ny tredje paragraf. Så for å lage den nye tredje paragrafen, så må jeg da rett og slett opprette et p-element. Så da starter vi med å lag en variabel. Kall den bare ny. Er lik. Og så refererer jeg til dokumentet som alltid. Og denne gangen her så skal jeg create. Create element. Og så må jeg sånn. Create element. Og så må jeg si hvilken type element jeg skal lage. Jeg skal lage en paragraf. Og da oppretter jeg den nye elementet P.
Og så må jeg jo gi noe innhold til den nye P. Så da tar jeg bare ny.innerHTML lik. Og så må vi bare ha en tekst her. Tredje paragraf. Og da har jeg lagt inn teksten som skal komme der. Men foreløpig så er dette en paragraf som ikke er inne på siden. Den er ikke tilgjengelig for dokumentet enda. Jeg har laget den, men jeg har ikke lagt den inn i dokumentet. Så nå må jeg jo finne ut hvorhen er det jeg skal ha denne paragrafen. Så da lager jeg bare en ny variabel. Så nå vil jeg ha den her inn i div 1. Så da velger jeg bare å lage en ny variabel som heter parent, som skal være div 1. Og så kan jeg da nå si at jeg skal append den her, altså jeg skal legge den til. Så da skal jeg bare parent dot. Append child, altså jeg skal legge til et nytt barnelement. Og så må jeg si hvem er det jeg skal legge til. Og jeg skal legge til ny. Og hvis alt nå virker, så skal vi få en ny paragraf. Og her kommer den tredje paragrafen. Legg meg til at den her nå kom under bildet. Og det er fordi at jeg append, og da legger den det helt nederst i dokumentet. Hvis jeg har brukt for eksempel disse first element, last element og child element og sånt, så kunne jeg navigert meg, og så kunne jeg lagt det til på et mer presist sted. Men nå har vi fått lagt til et element her. Det neste jeg skal gjøre nå, det er at jeg nå skal slette et element. Og det kan du gjøre med hvilken som helst type element. Så det første jeg skal gjøre, jeg skal ta og slette det bildet. Jeg synes det passer ikke inn. Og for å slette et bilde, så må jeg kunne referere på det til foreldrene og til det elementet jeg skal slette. Og her er en snarvei for å gjøre det. Så først jeg gjør, er å opprette en variabel for bildet. Kanskje jeg kan egentlig nullstille så at det er litt mer oversiktlig. Var bilde lik og husk at den her heter bilde 1. Så nå har jeg laget en variabel bilde 1, så jeg refererer direkte til den. Og så for å slette den, så kan jeg da si her må jeg, der er nå child, så tar jeg bilde. Og hva er det som skal bort? Det er bilde. Der sletter han bildet. Så jeg først lager en variabel bilde, så refererer jeg til bildet, og så refererer jeg til faren eller foreldren til bildet, og så skal den foreldren fjerne et barn. Og der er bildet. Dette er en litt knotete måte å gjøre det på, men den virker.
Bare for enkle skyld skal jeg da ta og så fjerne et av de paragrafene også, så at vi kan se på det en gang til. Har par for paragraf. Og da skal jeg fjerne det som heter andre paragraf. Så da er para 2 som gir det. Så da er det en ny variabel som refererer til para 2. Og så tar jeg da par dot parent node Og da forsvant den fra lista. Så nå har vi sett på hvordan vi endrer attributter, fjerner og legger til elementer i